Da går vi over til området fonasjon, og skal aktivere stemmen da. Så vi skal gjøre en øvelse som heter rasken, og den går litt på grimase og stemme da. Så da skal vi skal vise en gang først, og så kan dere bli med etterpå. Jeg sa en liten grønn frosk en gang. Jeg sa en liten grønn frosk. Jeg sa en liten grønn frosk en gang, og frosken den sa Så kan dere være med. Der. Jeg sa en liten grønn frosk en gang. Jeg sa en liten grønn frosk. Jeg sa en liten grønn frosk en gang, og frosken den sa Skal vi ta den en gang til? Kan vi ta den en gang til? Ja, ok. Vi kan ta den litt saktere, kanskje. Ja, takk. Ok. Jeg sa en liten grønn frosk en gang. Jeg sa en liten grønn frosk. Jeg sa en liten grønn frosk en gang, og frosken den sa Yes. En gang til. Ok, vi kan ta den en gang til. Litt raskere da den gangen. Jeg sa en liten grønn frosk en gang. Jeg sa en liten grønn frosk. Jeg sa en liten grønn frosk en gang, og frosken den sa